Hei, jeg heter Laila Johansen og har vært registrert tikoppdretter siden 2008. Jeg driver fortsatt med bengalkattoppdrett. Det har blitt ganske mange erfaringer gjennom årene som har holdt på med det, og jeg velger å dele med deg som allerede oppdretter eller som vurderer å starte oppdrett. Dette er en av mine gratis videokurs, den går ikke fullstendig i dybden, men det vil gi deg en god oversikt og noen veldig gode tips på veien. Dette videokurset tar for seg sykdommen PKDF, hva det er og hvordan du oppdager det, og hvordan du bør håndtere det for å komme greit ut av det. Altså dersom du oppdager at en av dine avlskatter har det, eller flere av dem. For det her er noe man kan avle rundt. PKDF det er en genetisk sykdom hvor katter mangler et enzym, som de røde blodlegemene behøver for å omsette energi i kroppen. Det resulterer da i at de røde blodlegemene ikke lever like lenge som normalt, og katter får da sånn anemi og blodmangel, og blir tidvis slapp og bleik, som du kan se i tannkjøtt. De får vekttap, og det kan resultere i andre sviktige organer etter hvert. Det der er ofte de første tegnene på at noe er galt, uten at de vanlige testene hos veterinæren vil kunne avdekke akkurat hva som er galt. For de fleste drar til sin veterinær for å undersøke katter og finne ut hva det er, men dette er altså ikke noe veterinæren, ikke i dag i alle fall, tester. Så er det de første tegnene på at katter har PKDF, altså er PKDF-positiv. De mister vekt, de sover mer og er slapp, de virker uengasjert, tannkjøttet er bleikt, de kan av og til ha hurtigere puls og pust, tegn på gulsott, og plutselig eller tidvis så er de forbedret normal igjen, og alt virker greit, men at det kommer tilbake igjen. Noen opplever at deres katt plutselig omkommer og er død uten noe tegn på forhånd, og det kan også gjelde unge katter. For eldre katter som begynner å bli eldre, da, eller som er enten eldre eller blitt eldre, så vil symptomene gjerne bli sterkere etter hvert. Og hvordan finner du ut om katten har PKDF? Siden sykdommen er genetisk og kan testes, så må man altså bestille en gentest fra de få selskap i verden som er sertifisert til å ta det her. Det er jo laboratoriumer da. Det høres komplisert ut, men det er det absolutt ikke, så du trenger ikke å bli redd for. Altså dersom du mistenker at du har det, eller du tenker at det kan være lurt for deg å få en oversiktlig oppdrett litt om noen har det. En av disse laboratoriene som gentester for PKDF og andre sykdommer, og som jeg selv bruker, er US Davis i USA. På nettsiden bestiller man testen, og det består jo da i at du selv tar denne testen i munnhullen på katten, som da sendes til laboratoriumet. Altså hele instruksjonen får du der. Du lager en brukerkonto hos de, og så får du instruksjoner da når du har bestilt det. Det er veldig enkelt. Og du får også tilsendt resultatene veldig raskt. Og på den måten så får du altså full kontroll om det er noen katter du har i avlen, som du må ha særlig hensyn rundt, for det er man nødt til å ha når det kommer til denne sykdommen. Så er det hvem jeg regner som frisk og syk. Katter som bærer ett allel kalles da for en bærer av genet. Det vil si at den ikke er regnet som syk, og den vil heller ikke bli syk. Et resultat vil vise seg da som det her, PKDF-NK, og denne katten er regnet som frisk og kan brukes i avl under visse hensyn da. Jeg kommer tilbake til det senere. Katter kan være bærere av to alleller, og er da regnet som syk. Et testresultat vil da vise seg som det her, PKDF-KK. Og denne katten bør ikke brukes i avl. Det er også noe jeg tar med litt senere her, så du får sett hvordan man gjør det i forhold til det. Og så har du katt som er uten disse allellene, og da blir regnet som frisk. Et resultat vil da vise seg som det der, PKDF-NN. Så hvorfor er det da lurt å teste alle kattene i oppdrettet? PKDF, det kan jeg si med en gang,
Hos enkelte raser har de i dag greid å kartlegge at ganske mange linjer har dette. Og om du ikke vet om den rasen du har i avl er disponibel for det, så søk det opp, så finner du ut det. For det er ganske mange katter som de siste årene etter hvert har inkludert i denne lista over hvem som er disponibel for det. Så ved å teste får du altså avklart hvem av kattene som du må avlshensyn til i forhold til PKDF. Altså en nødvendig oversikt i ditt oppdrett. Når du har et oppdrett, så må du ha all oversikt du kan ha for å lykkes. Altså. Du sikrer din egen avl og oppdrett mot å produsere flere bærre og ikke minst syke katter. For det er jo ikke noe hyggelig å få syke kattunger, for også kattunger kan dø av det her, og det er ikke noe kjekt. Og du sikrer fremtidige kjøpere mot å få syke katter fra ditt oppdrett. Det er jo også alfa og omega at du selvfølgelig ikke avler syke katter eller selger fra deg syke katter. Og det er jo selvfølgelig da at du vil jo få problemer hvis du ikke tar hensyn til det her, så vil du på et eller annet tidspunkt få problemer. Enten det kjøpere som er fryktelig lei seg og ikke lurer på hva som er problemet hos deres katt. Og når ikke du vet, så vet du ikke, og du kan ikke hjelpe dem. Og det samme er jo at disse katterne som eventuelt blir avlet frem som er syke, de vil jo trenge ordentlig oppfølging, både for lindring og for å kunne ta en ordentlig god avgjørelse på grunn av det, for å hjelpe dem. Så, men du kan altså da avle rundt og vekk fra både bærere og syke katter, sånn at du kan ta vare blant annet på linjene dine videre i avl. Ofte er det jo sånn at man har spesielle linjer og har brukt mye tid på å få riktige linjer og kombinere riktige linjer. Og hvis du da plutselig oppdager at du har en som er bærer eller syk, så kompliserer det ting litt grann. Men det er jo ikke en sånn krise at det vil ødelegge i særlig grad dersom du har oversikt, og dersom du følger det som er nødvendig for å avle rundt. Da. Det enkleste er selvfølgelig å ikke ha PKDF-hensyn å ta med i avlen, for du har så mange andre ting du også skal ta hensyn til. Og det kan også selvfølgelig utgjøre at du taper linjer, altså at du plutselig oppdager at de linjene som du avler frem og som ikke eksisterer lenger, er syke katter som dør uten at det er kommet friske avkom eller som du kan ta videre. Det er jo selvfølgelig et kjempetap. Og heller ikke kan man gjøre de foreldrekombinasjonene man har planlagt kanskje over flere år. For gjerne planlegger man det i flere generasjoner før man tar en foreldrekombinasjon med alle andre hensyn i forhold til avl. Så hvordan er det man kan avle rundt PKDF? Nå har jeg laget litt diagrammer fremover med litt fargekoder. Bærere er gul, friske er blå. Der det er resultat med bærere og friske er det grønn. Her ser du at hvis du bruker en som er bærer, med ett allel altså, med en som er frisk, så får du resultatet kattungen blir da 50% bærer og 50% frisk. Og det er en foreldrekombinasjon du kan bruke, for ingen av avkommene blir syke, og du kan avle rundt PKDF og ta av avkom uten det. Du må selvfølgelig teste avkommene at du tar av de som er friske. Og her har du altså et eksempel med to gule, altså to bærere, ett allel hver. Resultatet blir da det som er satt som rødt. Det betyr at det er jo en liten fare da, for at 25% av deres avkom vil bli syk, 50% blir bærere, og 25% blir frisk. Og dette er ikke en foreldrekombinasjon du kan ta, for du skal selvfølgelig ikke avle frem noen syke katter. Så dette er en kombinasjon du må være veldig, den må du bare la være. Og så er det jo det at du kan avle deg rundt med en PKDF-syk katt for å bevare linjen. Tidligvis så har man jo, som jeg nevnte, linjer som er så sjeldne og som man ikke kan få tak i på annen måte, som man ønsker å bevare. Men så hvis det da viser seg at den ene katta som er mulig å bruke av, så viser det seg at kanskje den er syk, altså PKDF-KK. Man skal selvfølgelig ikke i utgangspunktet bruke syke katter
i avl. Men parer du den her med en frisk katt, altså en katt som er helt uten PKDF allerede, altså en PKDF NN, negativ, så vil alle avkom bli bærere. De er regnet som friske da. De får PKDF NK. Altså alle avkommene vil være PKDF NK bærere. Og med disse kattungene som utgangspunkt kan du fjerne vekk PKDF-linjene dine ved å pare de, eller den du tar med videre i avl av avkommene, med en PKDF frisk NN-katt. Og resultatet blir da at du får 50% av kattungene er uten PKDF-alleller, og 50% er bærere. Du kan da videre ta en videre i avl som tester PKDF NN, og du har bevart da linjene dine og avla bort og rundt sykdommen da. Jeg har satt opp et diagram, det er mye lettere også å se da. Her. Her er fra utgangspunkt i en syk katt til friske kattunger. Det er den første generasjon, altså her oppe. Da har du altså en syk katt, og da har du en frisk katt. Du må aldri ta en annen kombinasjon med en syk katt, det må være en frisk katt. Alle avkommene blir bærere. De er regnet som friske. Det er ikke sånn at de vil bli syke eller dø. Så det er en kombinasjon du kan ta hvis det er krise og du ikke kan bruke andre katter. Og her finner du da, altså du bruker en av avkommene som er bærer, sammen med en som er testet helt frisk. Og da får du da halvparten er bærere, og halvparten er friske. Altså alle er friske, men halvparten er bærere av allele. Disse er det du skal teste da. Og da tar du av, altså du gentester disse, du tar av den katten som, eller den eller de katten som er frisk, for av fire da, så er det to friske, og bruker de da i tredje generasjon, den friske, med en annen frisk, og da får du kun friske kattunger. Og da har du altså avlet deg rundt fra en syk katt til å få friske kattunger, og du har bevart linjene dine. Den syke katta, den vil jo selvfølgelig ha helsehensyn, og den bør jo egentlig pensjonere seg fra avlen, og bare få kos og stell og behandling så langt den behøver det. Takk for at du så på.